Ja, begynner å bli gammel nå, men det er fremdeles Gatten. Nei, jeg skal ikke dabbe. Gatten Maga tilbake med middag. Det er Gatten Maga tilbake med middag. Velkommen. Hvis jeg ser litt sånn, jeg er ikke trøtt, jeg bare greier ikke å se, det er så lyst. I dag så skal jeg reacte til... Her er rundstykket. Åh, tusen takk. Du må spise litt frokost, vet du. Ja. Uansett, nå har jeg fått maten min, men da fikk jeg egentlig ikke, så det var veldig godt. Men, jeg har startet en ny serie på den kanalen, som heter Magga React. Så nå skal jeg reacte til... Den første jeg reacte til er... Jacob Sartorius! Yeah, han er så kul! Hvor får han det fra? Ok, da er jeg Mac'en. Og vi skal reakte til Jacob Sartorius' Hit or Miss official music video, så da starter vi. Da starter vi nå. Ok, da starter vi etter. Ok, jeg må bare si her. Jeg føler ikke at han vokser så mye opp hvis han sier jeg bare har videre til at jeg går opp. Hvorfor sier man da sjekker en dame hele tiden? Oi, det er Jacob Sartorius! Ta en selfie! Jeg må ta en selfie! Au! Ja, men fet sykkel da, Jacob! Oi, oi! Bare en jente med en Segway i en video der. Hva er liksom, hva skjer, hva er konseptet? Oi, oi, oi. Andre jenter han sjekker på videoen. Ok, sorry, men jeg stopper opp som en. Jeg greier ikke å stoppe å le av det her, ass. Ok, vi bare fortsetter. Oi da, det er faktisk. G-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 G
Don't worry about tomorrow, we just live it up. Oi da, oi. Oi, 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 det er energi når man gir. Oi, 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 oi. Jacob bryr seg ikke. Tøffen, tøgg. Oi, men, oi, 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 stakkars gutt. Bare fordi Jacob flørte med en jente, så skal jenta slå en annen gutt med et surfbrett. Det er... Der kommer han med sykkelen. Oi, der er mentor en annen dude med nøkkel, en... Nøkkel på... Jeg aner ikke hvorfor han har det. Husnøkkelen. Oi, oi, oi! Magi! Hva skjer? Oi! Wow!
Hva skjer med den dansingen der? Hva hvis jeg liksom skulle danse og sånn som det der, ass? Hei, og folkens, det er Gerten Moga tilbake videre i dag. Oi, jeg er salto. Fjerde jente, folkens, han sjekker opp videoen. Ok, så nå har han sjekket opp en med mobil, som må ta en selfie! Og så en annen jente med en Segway som faller av fordi den ser Jacob. Og så en tredje med surferbrett, den slår en annen gutt med surferbrett fordi den ser Jacob. Og den fjerde med en volleyball. Og så har noen crazy dansere, jeg aner ikke hvorfor de danser sånn. Det er sånn jeg skal danse i venten, ass. Fy faen. Den dansen her har løst på mye. Og så bare et spørsmål, hvorfor har Jacob sykkelen? Hva er greia med sykkelen? Jeg forstår ikke hva det er greia med de dansene her, det er bare... Oi. Ok, sangen er liksom catchy og sånn, men jeg skulle ønske liksom... Den hadde litt mindre autotune, fordi... Det var akkurat som med Sweatshirt også. Han høres ut som en robot, han høres ut som det her, liksom. Ok, folkens. Det var den videoen her i dag. Jeg håper dere likte denne nye React-greia mi. Så håper jeg hvis dere likte, så er det bare gjerne å abonnere, og så like, og så legge en kod. Begynner å bli trøtt. Jacob gjør meg trøtt. Neida. Jeg hadde ikke Jacob så mye, liksom, men det eneste jeg ønsker meg er å bare ikke høres ut som en robot, så jeg er fornøyd, liksom. Tusen takk for at du så denne videoen her, og så bare husk å legge ned og abonner, og bare husk å ta en damn, liksom, folkens, så husk, ta en damn, ikke Daniel, Magnus. Wow!